Ja, god dag, Snappen. Tur 50 er på gang. Vi starter nå. En hel skog bak meg her, som skal være med opp. Se på den, du. Jeg har fått besøk av P5, Christian Gullaksen, nabo, og ikke minst Mina. Og da skal jeg si til dere Snapchat-følgere, dere blir de første som hører dette. Hva gjør Raymond videre? Jo, Raymond melder seg inn i 120-turersklubben. Det vil si 120 turer til Skiene på ett år. Jeg har bare 70 igjen. Og vi utfordrer deg til å være med! Yes! Ta turen du også! Hva er verdens beste følelse, bortsett fra kjærlighet? Jo, mestringsfølelsen. Fytt i katter, så deilig det er å være ferdig med målet mitt.